Hallo alle sammen, og velkommen til min YouTube-kanal. Hvis du ikke har sett meg før, så heter jeg Helene Hemera. Og i dagens video så skal vi faktisk gjøre noe som ikke var helt planlagt. Det har seg sånn at vår alles kjære Vita var jo nærme konkurs for ikke så lenge siden, og i den forbindelse så ble det bestemt at noen av butikkene skal legges ned, inkludert den som ligger rett ved der jeg bor. Så jeg var innom med to anledninger. Først så senket de alle varene i butikken til 30% avslag. Så jeg var innom da en liten runde den gangen. Og så, når jeg gikk hjem for jobb, for å gå forbi det når jeg går til og fra jobb. Så den andre gangen så jeg at det var halv pris på hele butikken, altså 50% avslag. Så jeg hadde en liten tur innom det også. Og jeg endte opp med å handle lite grann. Putte litt. Ok, jeg handlet mye. Jeg skal ikke lyge, jeg handlet mye. Dette er en av posene. Dette er 50% posen, så har jeg en 30% pose. Så det jeg tenker vi skal gjøre i dagens video. Jeg hadde egentlig planlagt noe annet, men vi prioriterer denne her først. Så jeg skal rett og slett vise dere hva jeg har handlet på Vita til da halv pris og 30% avslag. Det er jo sånn at butikkene skal drives videre, eller Vita skal drives videre, men noen av butikkene blir lagt ned. Så hvis dere ser noen dere liker denne hålen her, så ikke bli sint på meg, for det går fortsatt an å få tak i det. Bare ikke til den heftige prisen jeg fikk nødvendigvis. Jeg tror det begynner å bli rimelig skarpt i de aller fleste Vita-butikkene nå, men det går jo an å sjekke. Det var bare utvalgte butikker det gjaldt også. Før vi går inn i denne hålen, så er det bare litt praktiske ting. Hvis du liker denne videoen, gi gjerne en tommel opp, og abonner gjerne på kanalen min hvis du vil se flere sånne videoer i fremtiden. Nå har jeg en line-up med videoer jeg skal filme, men jeg tar gjerne imot ønsker hvis det er noe spesifikt produkt du vil at jeg skal prøve, eller whatever. Jeg er her for det. Jeg er her for forslag. Yes. Og bare litt sånn spoiler alert, en liten spoiler alert til familien min, hvis dere ser, og venner. Hvis dere ser denne videoen, så er det bare ikke ansvar, fordi at det er julegaver i disse posene, ok? Så ikke se den hvis du vet at du skal få en julegave av meg, og du ikke vil vite hva du får til jul. Don't at me. Skal vi bare hoppe inn i det da, eller? Ja, jeg tror det. Og ja, jeg har brukt en del penger, det skal jeg bare si ærlig talt. Jeg har det, og det er jo ganske psycho med tanke på hvor mye vi influensere får tilsendt. Men det er jo fortsatt sånn at jeg har lyst til å prøve ting som jeg ikke får tilsendt nødvendigvis. Og så har jeg favoritter som jeg kjøper uansett om jeg får det tilsendt eller ikke, sånn er det bare. Ok, så i denne posen er det litt forskjellige produkter som jeg har hatt lyst til å prøve en stund, som jeg ikke har bestemt meg for om jeg skal gi julegave eller om jeg skal ha selv. Og dette er produkter som er ganske dyre, så 30% utgjorde ganske mye, så jeg bare, ok. Det første er dette gavesettet her, dette Ole Henriksen Oh My Glow Brightening Set. Det inneholder Banana Bright Face Primer, Banana Bright Eye Cream, Sea Brush Brightening Gel Cream og Truth Serum. Og dette her settet her er helt sinnssykt nice å få i gave. Jeg har denne øyekremmen, den alene er ganske pricey for de som ikke liker å bruke så mye penger på hudpleie. Så hele dette settet, og jeg vet ikke om jeg tør å si det høyt engang, jeg tror det kostet. Denne kostet 745 kroner før rabatten. Tanken min er i hovedsak å gi de julegave til noen som har gjort seg fortjent til en fin julegave i år. Meg og min søster pleier å kjøpe julegaver sammen, så ofte så når jeg kjøper ting så vet jeg at ok, vi deler den summen på to, så det blir ikke så ille. Men ja, dette her er fantastiske produkter, så jeg må tenke meg om. Og det er til en veldig god verdi. Øyekremmen alene koster vel 300 kroner eller noe sånt. Så når man får serumet, gelcreamen og primeren i tillegg, så jeg kjøpte det bare, ok. Don't judge me. Som sagt så er Ole Henriksen ikke så veldig billige produkter akkurat. Det er kvalitetsprodukter, men de er ikke super billige. Jeg bruker den ene toneren til Ole Henriksen alltid, elsker han. Så, det neste jeg kjøpte er denne her, den er ny. Dette er Ole Henriksen Does This Make My Face Look Fat? Fat Glow Facial. Så dette er en ansiktsmaske som skal gjøre underverker for huden. Hun i butikken anbefalte den på det sterkeste. Det står her, instantly exfoliates and illuminates with PHAs and Nordic Birch Sap. Så denne masken har jeg hørt mye bra om, og jeg gleder meg til å prøve den. Og den kostet, ja, hva kostet du da? Denne kostet mye også. Denne kostet, hold dere fast, 600 kroner før rabatt. Denne bør faen meg gjøre underverker på huden min. Den bør få meg til å se ut som en 19-åring igjen, ok? Det neste jeg kjøpte er også Ole Henriksen. Dette er en toner. Dette er Glow 2O
Glow. Glow 2OH. Ah, whatever. Dark spot toner, den har jeg også hørt mye bra om, at spesielt på steder i ansiktet der man har begynt å få litt mørke flekker, det har jeg under øynene mine. Det har gitt seg litt nå faktisk, men jeg har veldig lyst til å prøve den, og det var på 30% rabatt. Det er et tilbud som man ikke får så veldig mange ganger. Kicks har kanskje 20% av og til, så jeg følte at det måtte slå til. Denne kostet 245 kroner før rabatten. Det neste jeg kjøpte er denne her, min lille fregnevenn. Jeg vet ikke om dere har sett den videoen min som heter verdens enkleste måte å lage fregner på, men dette er mitt lifehack til fregner. Det er altså en ettervekstspray som gjør det veldig enkelt å lage fregner. Man bare sprayer seg litt, krever litt øving, det gjør det, men I'm obsessed. Så jeg kjøpte denne her mens jeg var der, og mens det var 30% rabatt. Den kostet 99 kroner, så 70 kroner da med litt rask hoderegning. Det neste jeg kjøpte var noen av disse concealerne her. Dette er Maybelline Instant Anti-Age Eraser Concealer. Og denne concealeren er min favoritt drugstore concealer her i Norge. Så jeg hamstret litt, mens det var 30%. Jeg kjøpte den i Light og Ivory, men jeg har tatt Ivory i bruk allerede. I tillegg så kjøpte jeg i den runden en Kores hårfarge. Fordi at Vita er de eneste som selger den, og den var på tilbud, og jeg bruker den uansett å farge etterveksten. Jeg har nettopp farget etterveksten nå i dag faktisk med den. Jeg bruker Kores sin hårfarge i svart. Så vet dere hva det er. Totalt sett så brukte jeg da 1600 kroner i første omgang. Og det var egentlig det jeg handlet for 30% på Vita. Så nå kan vi gå videre til 50%-posen min. Og her er det mye julegaver, det må jeg bare si. Så her, familie, hvis dere ser på, må dere virkelig skru av. Ok, for her er det spoilers. Men vet dere hva, helt ærlig, min familie, spesielt min søster og min mor, det er sånn, og min, ja, begge søstrene mine og min mor, alle vet hva hverandre får. Det er avtalt lenge i forveien, det er aldri noen overraskelser når julaften kommer. Jeg vet ikke om det kun var familie som er sånn, jeg vet ikke. Overraskelser blir det aldri uansett, egentlig, så. Hvis dere vil se, så kan dere se. Dette er da Babyfoot Foot Smoothing Bath Spa. Spa. Og da får man med et sånt lite badekar til beina, og så får man med noen sånne her greier. Jeg vet ikke, jeg har ikke sånn kjempe mye inn i det. Dette er da en julegave, og koster 259 kroner før halvpris, så da 130 kroner etter halvpris. Det neste er et Rio de Janeiro, ikke det de heter? Nei, Sol de Janeiro. Rio de Janeiro. Det står faktisk Rio på den, altså. Men ja, dette er et Sol de Janeiro-produkt som jeg har hatt veldig lyst til å prøve, spesielt på 50%. Dette er også et produkt, eller et merke som ikke er sånn super billig da, om man skal si det sånn. Det er dødsgode produkter, men det er ikke sånn at jeg nødvendigvis tar meg råd til å kjøpe det. Men nå når det er på halvpris, så bestemte jeg meg for å gå for det. Og dette er da en Translucent Champagne Shimmer, The Skin Loving Light of a Rio Sunset. Smooth glow, never sticky, skin softening, deliciously hydrating. Det jeg elsker med disse produktene til Sol de Janeiro er at de lukter så sykt digg. Sånn ser produktet ut. Dette kostet 350 kroner, men på halvpris så 170. Og det kommer i en pumpeflaske, så kan vi bare... Det var kanskje litt mye. Sånn ser det ut. Dette er da en kroppsolje som skal gi glød. Jeg prøvde den litt inn dagen, og den gir en helt fantastisk duft. Ikke sånn superintens glød, men dere ser likevel gløden. Og det liker jeg, for jeg synes enkelt sånne glødprodukter kan være litt for meget. Det skal se naturlig ut samtidig. Du skal ikke se at du har liksom badet i glitter når du skal ta litt sånn på beina. Skjønner du hva jeg mener? Det neste jeg handlet var flere av hårfargen min. Nå når de var på 50% så kjøpte jeg to til, og så var det tomt. Så dette er da den hårfargen jeg snakket om, som jeg tok etterveksten min med i dag. Anbefaler på det sterkeste å prøve Kores sin hårfarge hvis du farger hår hjemme selv, spesielt mørkt. Og disse koster 195 kroner originalpris, så en hundringspær. Jeg plukket også opp en til av denne foundation her. Det er en av mine favoritter. Det er L'Oreal Infallible Stay Fresh Foundation 24 Hours. Den er superfin på huden, så når det var halvpris, så bare slo jeg til. Jeg plukket også opp noen intimservietter, vet ikke hvorfor. Men jeg bare gjorde det. De kostet 15 kroner etter rabatten, så jeg bare, ok. I tillegg plukket jeg opp et barberhøvelsett, som også var på halvpris. Hvor tid får man halvpris på barberhøvler? Denne her selvordningen har Solveig, som driver 50 Shades of Makeup på Facebook, anbefalt meg sterkt. Så den gleder jeg meg til å prøve. Dette er Bondi Sands Liquid Gold Self Tanning Dry Oil. Den kostet 259 før 50%. Så y'all do the math. Kjøper den også? Herregud, så mye jeg har kjøpt.
Husker jeg ikke at jeg har kjøpt en gang. I tillegg så kjøpte jeg denne Erborian Matte Creamen. Det er egentlig utgangspunktet en julegave, har jeg tenkt. Vet ikke hva jeg skal få den da. Den kostet bare 74 kroner før rabatten. Så den kostet bare 40 kroner eller noe. Kan det stemme? Erborian er et veldig bra merke. Så jeg tenker at det er en fin julegave til en person som gjerne har litt olje til hud, kanskje. Vi får se. I tillegg så kjøpte jeg denne her. Fordi at dere vet at jeg elsker denne sminkefjerneren her fra Nivea. Daily Essentials Double Effect Eye Makeup Remover. Kjempegod. Så så jeg at Maybelline har fått inn noen nye highlightere, så jeg måtte bare prøve denne. Jeg har jo denne highlighteren fra før i en litt mer bronsefarge. Den originale, den første de kom ut med, og liker den veldig godt. Jeg synes at denne så veldig interessant ut. Litt mer champagne. Nå la jeg det oppå den oljen da, men... Gleder meg til å prøve denne her. Den kostet 159 kroner, men på 50% rabatt. I tillegg så kjøpte jeg to av denne her. Dette er også Sol de Janeiro håndkrem. Den ene er julegave, den andre skal jeg ha selv, for den lukter helt fantastisk. Og den kostet 159 kroner, så nesten 80 kroner. Blir det det? Ja. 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 Så denne anbefaler jeg definitivt å sjekke ut, for den lukter helt amazing. Og så har vi noen flere julegaver her. Dette her er Humankind Travel Essentials. Så det er da en dag- og nattkrem, og en cleanser, og en deep cleansing cloth. Den betalte jeg... Den har faktisk en verdi av 237. Jeg betalte 129 delt på 2, så sånn 60 kroner. Dette er en superfin julegave. Og i tillegg kjøpte jeg denne her. Dette er Humankind Hand Cream Trio, som er en super søt liten julegave. 129, så rundt 60 kroner denne gang. Og så har jeg masse julegaver til herre her. Dette er Kores. Et set Men's Grooming Kit med shave cream for tett og glatt barbering og Mountain Pepper dusjsåpe med frisk duft. Og superfint lite kit å gi til. Jeg synes det er så vanskelig å kjøpe julegave til mannfolk. Like, hva vil dere ha egentlig? I don't know. Det er så vanskelig. Så jeg tenkte at disse her var greie. Spesielt når de var på tilbud. Disse kostet 199, så det var 100 kroner for et sånt sett. Supercute. Jeg kjøpte også et sånt kit med oliven. Pure Greek Olive, The Golden Apple Collection. Shower Gel og Body Cream. Kjempefin julegave. Og enda en sånn, så jeg kjøpte tre sånne her til herre, for vi har veldig mange mannfolk i familien vår, så. Og helt til slutt så kjøpte jeg denne her, fordi at jeg har sett at Snille Gucci har snakket så mye om denne her. Dette er en blush stick. Og når den var på halv pris, så tenkte jeg at why the fuck not? Dette her er en blush stick fra Isadora. Sånn ser den ut. Skal vi teste fargen på den andre hånden nå, kanskje? Ok, da fargen så ganske fin ut. Jeg gleder meg veldig til å prøve denne når jeg skal sminke meg neste gang. For han ser veldig fin og creamy ut. Jeg lurer på om det er enklere kanskje å bruke en kremete blush enn det er å gjøre en vanlig blush. Kanskje litt lettere å få det liksom helt jevnt og fint inn i huden. Denne kostet forresten 149 kroner, så jeg betalte 75. Og det var egentlig hele denne hålen, folkens. Totalt så brukte jeg da... Herregud, jeg tør ikke regne det ut engang. Mamma, don't kill me. Nå skal jeg regne ut hvor mye jeg brukte totalt. Jeg dør faktisk. Totalt så brukte jeg da 3300 kroner på alt dette her, og det er på halv pris, så dette er produktet til en verdi av da 6600 kroner. Det er ganske vilt. Men husk at mye av dette julegaver, ok? Don't judge me. Jeg har i hvert fall fått ekstremt mye for pengene, åpenbart, og kanskje dere fikk noen inspirasjon til julegavetips eller ting dere har lyst til å prøve selv. Jeg skal i hvert fall kose meg masse med de produktene som jeg skal... Det oppsummerer rett og slett denne videoen, folkens. Jeg håper dere likte den. Hvis dere gjorde det, så gi gjerne videoen en tommel opp og abonner på kanalen min for å se flere sånne videoer i fremtiden. Og så håper jeg at dere får en helt nydelig dag videre. Så sees vi forhåpentligvis i min neste video. Ha det!